Ja, ist gut. Velkommen til Showdown. Nå er det snart sånn at det begynner å bli aktuelt å gå på kino og se Hail Caesar av Coen-brødrene. Og hva er vel da mer passende enn å kåre beste Coen-brødrene-film? Så vi har tatt alle Coen-filmerne, sortert etter IMDb, plukket ut de 16 beste og satt de opp i cup-kamper mot en annen. Og da må du ha eksperter fra øverste hylla for å kunne kåre dette. Vi har Einar 80's Man! Hi! Så har vi Alex Kidd. If I had wings like Noah's dove, I'd fly the river. Sist men ikke minst, en rykende ferske Stein. Det var det også, gutter. Skal vi peise på? Yes. Kjør på. Kamp 1. The Big Lebowski mot Lady Killers. Einar 80's Man. Du har sikkert noe lurt til seg. Jeg kan si noe lurt, jeg. Tom Hanks i Lady Killers er en anemisk svak figur av seg selv, og det han pleier å være. Så hva som skjedde der, det vet jeg ikke. For meg så falt det litt i øynene. Altså, Tom Hanks gjør grei nok figur, men historien henger ikke helt i sammen her. Så jeg kjører på Big Lebowski, som er fantastisk film. Ja. The Dude All The Way, man. The Dude All The Way, sier Einar. Alex? Ja, Big Lebowski synes jeg er, det er liksom bare sånn, det er alt jeg elsker med en film. Det er en film som jeg så første gang da jeg var 12 år, og jeg sitter den igjen og igjen, og han blir løgner for hver gang jeg ser han. Det er vanvittige dybde detaljer som du oppdager nye ting hver gang. Så, ja, den skal videre. Det var dampveivalste, og Stein, hadde du vært helt enig, eller? Jeg går ikke noe enig i det. For meg så er det rått parti med de to filmene der, og sånt. Men jeg synes jo egentlig at Lady Killers gjør noen ting som er veldig Coensk, og det er nettopp det at ingen vet hvor haren hopper. Og så de går inn og gjør en remake av en gammel Ealing-komedie, og det er Coen-brødrene sin hylles til den engelske sjangeren fra tidlig 60-tallet. Og prøver å gjøre moderne greier det. Og de lykkes ikke med det, fordi at manus er syltynt. Men de liker, for meg virker det som et hobbyprosjekt. Mm. Så de leker med og har det gøy med. Og jeg tror de hadde det gøy. Jeg hadde ikke like gøy når jeg så. Men allikevel så er det noe greier med at det er vel gjerne noe av det jeg liker med Coen-brødrene. Det er at de faktisk gjør uventet ting. Og Lady Killers er en av de uventet tingene de har gjort. Ja. Da er i hvert fall det soleklart 3-0 til vår kjære Big Lebowski. Kamp 2, The Man Who Wasn't There mot Blood Simple. Stein, har du noe lurt seg om dette? Er dette en hard kamp for deg? Blood Simple elsker jeg. Det var første filmen jeg så av Coen-brødrene, og jeg lurer på om jeg så den på filmfestivalet. Greien var, vi viste den i filmklubben, husker jeg. Jeg husker når jeg så den filmen, så tenkte jeg at wow, disse kan bli store, så dette her kan bli megabra. Altså det de greier å gjøre på en måte, synes jeg, det er at de greier å ta mye av denne franske filmoiren og legge litt humor i det, legger og setter inn i sørstater, Texas-aktig måte å gjøre det på. Og alle er mot hverandre, alle driver på en måte, du vet ikke hva som skjer. Det er ingen særlig bra mennesker i det hele tatt, altså det er at alle går til helvete og alle preger seg det de holder på med. Men altså, jeg er ikke noe spesielt objektiv når det gjelder den filmen der, for dette var den som introduserte meg til Coen-brødrene, den har betydet mye for meg, så jeg går for den, jeg. Ja. Har du noe lurt på lager, her, Kid? Ja, jeg... Altså, Man Who Wasn't There, det er en litt sånn, det er en litt sånn merkelig greie. Jeg vil si at The Man Who Wasn't There er kanskje en mer Coen-esk film. Mm. Blood Simple er det på en måte, egentlig bare han der Lauren Visser spilte av M. Emmett Walsh, som er liksom sånn, det er han Texas Cowboyen da, som ender opp med å knerte nesten hele gjengen. Det var ikke den første jeg så, men den gjorde et vanvittig sterkt inntrykk på meg, og den har et heftig klimaks. Hvor det er, han der fyren, han går og så stikker hånden og seg inn i Francis McDormand sitter der på rommet, og stikker han i neven, og han står skjult i veggen for å... Jeg har satt sånn, sitter brent fast i overrommet i det der, så Blood Simple.
Blood Simple, 2-0 her. 2-0, er det greit? Altså, Billy Bob Thornton her var jo bare sånn lakonisk svamperøykende sopp som gikk og klottet under filmen. Så for meg så er det helt greit. Blood Simple er, ja, er kule greier, altså. Nok en dampveivalg, så Blood Simple enkelt videre. Camp 3, Racing Arizona mot Barton Fink. Hva sier Alex Kitt til dette her? Er det smertefullkamp? Den er litt vanskelig, den er i hvert fall vanskeligere enn den forrige, synes jeg. Begge to har veldig mye bra å fare med seg, men på helt forskjellige måter. Ja. Racing Arizona, altså da, dette er jo det rett etter, det er noen år etter Blood Simple, men her føler jeg liksom de begynner virkelig å finne stemmen sin da. Det er en hysterisk morsom komedie med disse Arizona-folkene som hele tiden, okay, den sitter på sånn parole hearing liksom og sånn, didn't I tell you not to say that? Okay then. Det er en løyen film, helt klart. Barton Fink, det er så den, jeg føler den liksom har med seg, er den der, han har en vittig symbolikk, metaforer, altså Barton Fink som flytter inn på dette hotellet, som blir en slags representasjon av helvete. Og det har jo et av de mest episke klimaksene som jeg vet om, hvor John Goodman springer ned gjennom gangen med ei hagla, mens det brenner opp etter veggen, og han bare, look upon me! Jeg føler bare når jeg sier det, så er det sånn, Barton Fink. Ja, Barton Fink stemmer jeg for. Barton Fink 1-0, Einar. Ja, Barton Fink 1-0. Jeg, i all ære til en bestemte mann, så skal jeg ta mitt valg her nå. For dette er da en mann som har falt fra de høyeste høyder, og noen driver vase rundt i en sånn skuespillerhelvete uten sidestykke, det er Nicolas Cage. På den tiden der, i den filmen der, så var han magiske. Det var kjempe, helt utrolig bra rolle, som en skuespiller som forsvant. Så i ren Nicolas Cage-magi, så går den her videre. For meg i alle fall. Ein Einstein, den er vanskelig, synes jeg. Nå skal du få sitte her og ta harde avgjørelser. Altså, Barton Fink bygger på historien om William Faulkner, som kjent søsterforfatter, som ble hyret inn til Hollywood for han skulle lage det og det manuset. Det endte jo på at han drakk seg mer eller mindre hele, og endte opp ut i Death, ut i ørken, og ble hanket inn et par ganger, flyttet tilbake til søster og drakk seg hele der i stedet for. Jeg synes det er en fantastisk film, men det er en det er en apokalyptisk film på mange måter, og det er jo en veldig forskjellig film fra Racing Arizona, som jeg synes er en av de beste komedier som noen har laget. Altså, det er noe greia med, tror jeg, at hver scene kan du nesten lage en slapstick-komedie ut av. Og jeg synes det er så mye sånn underfundige detaljer i filmen, altså han som kommer opp ifra helvete på motorsykkelen der. Jeg kan ikke si nei til Arizona Junior. Jeg synes den er så fantastisk. Selv om Barton Fink er... men de står så forskjellige sider av meg. Altså, Arizona Junior tror jeg er nesten den filmen jeg har sett mest av Coen-brødrene. Ja. Det er en film jeg ser hvis jeg er i dårlig humør, og det er en film jeg ser om jeg er i godt humør. Så jeg går for Arizona Junior. Du går for Arizona. Da er det bye-bye, Barton Fink. Kamp 4. Inside Llewyn Davis mot True Grit. Jeg husker når jeg sa True Grit, Einar. Du husker når du så True Grit, det er jo det er fantastisk i seg selv. Det er godt gjort, synes jeg. Dette er jo en renspilling av en gammel film av The Duke. Han fikk Oscar også på dette galskapet i sin tid. Det var en mye bedre versjon som da kom her, servert av Coen-brødrene. Fantastiske karakterer som de alltid har. En tett historie, og de klarte å involvere meg maks. Så, True Grit. Ja. Er det kopper jeg alle inne i Llewyn Davis? Altså, det som jeg greier med True Grit for min del, er at det er en bra film, liksom, på alle måter. Jeg kan ikke si egentlig noe som jeg... liksom, dette her funker ikke, eller whatever. Det som er problemet mitt med True Grit, er at det... den har ikke den der eksentrisiteten som jeg egentlig elsker Coen-brødrene for. Når jeg ser den filmen, så ser jeg ikke Coen-brødrene. Inside Llewyn Davis, derimot, det er sånn, det er sånn jeg blir nesten rørt når jeg snakker om den filmen der. Den er sånn, jeg forelsker meg i den filmen med en gang. Den får jeg, for min del, så får jeg masse kattepoeng der, fordi jeg elsker katter.
Det er vet du hva, det er en så han er allergisk mot katter. Du er allergisk mot katter. Dette er magisk. Da må du ikke komme på besøk til meg. Men det er ikke bare katten i denne filmen her da. Det så er, det er en utrolig hjerteskjærende fortelling om Llewyn Davis, folkesangeren i New York. Hele filmen synes jeg ser ut som en depresjon. Mm. Og det som gjør denne filmen her genial, synes jeg, det er at han er strukturert som om storyen går i en sirkel. Og det som du ser etter hvert er at Llewyn Davis faktisk fanger i denne rukken her. Akkurat sånn er fanget, eller det blir et utrolig bra bilde på en fyr som er fanget inn i depresjonen sin da. Mm. Så det, jeg synes det, jeg elsker den filmen, den skal videre. Den skal videre, det er 1-1. Stein. Tunge brekskål, det er det jeg tar. For meg det er lett. Altså, True Grit er som sagt en remake. Altså, jeg synes det er noen scener i slutten der som kan være litt koenske, men det er nok en film, det er en bra film, men that's it. Inside Level of David synes jeg også det greiene der med at de faktisk går inn i den scenen der. Og så lager de da en film om Dave Van Ronk, ikke det han egentlig heter, han som det handler om der, som var en fyr som ingen likte. Mm. Altså, hvis du tenker på den hippie-greiene, så kunne de funne folk som var mye mer likende, mye mer spisende, mye mer greier. Men utifra han så tar de da en fyr som ikke hadde noe særlig suksess, han ikke noe spesielt, var aldri noe spesielt likt i de miljøene heller, og greier å lage en film ut av det, hvor du egentlig sitter og håper at det skal gå bra for han. Og greiene med katten, jeg er ikke noen kattemann, bare for sagt det, men katten i denne filmen der er geniale. Og du liker så, katten din. Jeg liker katten din, ja. Men det er for den kan gi lam. Jeg liker mye lam på bishet. Men altså, det er noen greier med den filmen der som jeg også synes var storveis, så det, for meg er det lett match igjen. Reit, da er True Grit kastet på trynet ut, Einar. Ja, gitt. Det er helt greit. Ja. Ja. Kamp 5. The Hudsucker Proxy mot Oh Brother, Where Art Thou? Heiter du Stein nå? Ser du, Stein? Oh Brother, Where Art Thou? Oh, bro, min bror, hvor er du henne? Jo, du vinner, du er nummer 1. Ja. Du er for mye bedre en Hudsucker Proxy, synes jeg. Jeg liker jo også den måten som de opererer med superstjerner på. Clooney et cetera, hvor de setter det inn i settinger, hvor de rett og slett virker dumme. Altså, du river de ut av den tradisjonelle måten de presenterer seg selv på et lærrett. Det gjelder Brad Pitt, som vi kommer til sikkert på senere, men også Clooney her, altså, sant? Og blir stående frem som en skikkelig redneck-tamp. Som musikkelskere, så synes jeg det er noe fantastisk opptak i for studiet der. Og i det hele tatt, filmen er storveis. Ja. Oh Brother, nummer 1. Oh Brother i ledelsen. Er det noen som brenner etter seg noe? Dette er vanskelige ting å brenne fra seg. Hudsucker Proxy er en kjempefilm. Ja. Det er da ikke det Tim Robbins smiler gjennom hele filmen og kommer på vanvittig mange rare, lure ting. Du har ganske en kule scener igjen. Noe jeg husker best, det er jo han, den skredderscenen. Hvis dere husker det, når det da han skal hoppe ut forbi. Innsammen. Ja, og holder seg kun til adressen. Men, og så begynner du å ryke, og så sitter jeg over til skredderen liksom, ja, jeg liker så godt han, jeg tar dobbeltsøm. Og da holder det jo liksom, så det, ja. Det er en veldig liten ting, men uansett, til og med jeg med integritet kan ikke si at det er bedre av Broadway Art, og det går bare ikke. Det er en fantastisk film. Det er en av mine desidert favoritter på den lista, tar jeg påstå meg en gang. Det er kjempefilm. Er det en av dine favoritter, Alex Kidd? Jeg er enig, og jeg skal bare kaste en liten fun fact her. Det som kanskje ikke alle vet er at dette her er jo basert på Homer's Odyssey. Kom på at han aldri leste den. Så det synes jeg er ganske fascinerende egentlig. Og det er veldig en Cohen-esk greie å gå for å lage. De bare hørte om han en gang. Ja, ja. Ja, de har lest sammendraget av han. Ja. Ja. Cap 6, Burn After Reading mot Miller's Crossing. Er det noen som brenner etter begynner? Dette var en smertefull ting. Jeg kan hive meg ut i den. Ja. Den er jo litt sånn, litt verre enn det er en skikkelig sånn, den er en hysterisk morsomme komedie. Mot en litt mer sånn, den er klassisk Coen. Det som jeg synes er det som gjør at det vipper den ene veien for min del, er, eller en av tingene er at jeg synes ikke Gabriel Byrne passer inn
i Coen-brødrene sitt univers. Jeg hører hjemme i Håkon Håkons navn. Ja, han gjør det. Ja, ikke hvis det hadde, se for deg liksom sånn Woody Harrelson i stedet for, så tror jeg det hadde vært en sykt mye kulere film. Ja. Mens Burn After Reading, det er så sinnssykt morsomt. Det var så sykt uventet for at du hadde fått No Country for Old Men. Den viste de her i Norge sånn i april 2008. Plutselig om høsten så kommer denne filmen her, så ingen har hørt noe så helst om. Og var sykt leien. Så den stemmer jeg for. Du stemmer for Burn? Mm. Ja, jeg hiver meg inn på. Altså, Burn After Reading, ja, det er en morsom liten sak, kaller jeg den. Med Brad Pitt i stor form. Men altså, Miller's Crossing, det er et stort epos. Fantastiske scener igjen. Ting som sitter igjen, som jeg sånn, jeg sitter og brenner i netthinner, noe av det som de skulle klart å få til på, i den filmen der. Jeg synes det er gode rolleprestasjoner, og det er godt skudd i sammen. Så det blir Miller's Crossing for min del. En og beinhardt her. Kan den rollen som Brad Pitt egentlig burde noen Oscar for i Burn After Reading? Ja, det synes jeg også. Det er enig. Det er magisk. Altså, jeg er jo der at jeg synes det er vanskelig å være med de to der. Men altså, det er for... Jeg tror det er Brad Pitt som tipper det for meg. Det er den beste rollen jeg har sett han i ever. Det er mer og sånne ting. Altså, jeg sa det som et spøk, men her mener det faktisk. Altså, det, men samtidig ser jeg noe med, altså, Miller's Crossing, som du sier, det er et epos. Ja. Det er fantastisk epos. Men det er noe greier med og så tenker jeg sånn, altså, for meg å si noe med at den yrkesgruppen Brad Pitt representerer i den filmen der, det er antagelig den yrkesgruppen jeg forakter mest. Altså, de personlige trenere som begynner å jage på folk. Så 17 tommler opp for Brad Pitt og Burn After Reading. Dette er vel aldri så liten bomba, er det ikke? Ja, litt, kanskje. Miller's Crossing på trynet ut mot Burn After Reading. Kamp 7. A Serious Man mot No Country for Old Men. Den vant Oscar for beste hårsveis, det er for helt sikkert. Javier Bardem. Ja. Ja, som en magiske hitman med The Coin. Det er også igjen en film som da er, altså filmatisk sett og fotografisk sett, fantastiske film. Her også er det en del scener som sitter igjen i etterkant. Dette er jo også en Oscar-vinnende film. Meget fortjent den sådan. Og for min del så det blir dampet i vals. Det er veldig enkelt, No Country for Old Men. No Country snakker. For ja. Old Men opp i 1-0. Det er noe med, tenker jeg. Altså, No Country for Old Men er jo det mørkeste i det laget, synes jeg. Og det skyldes jo veldig mye den boken at jeg bygger på, Cormac McCarthy, som også har skrevet den som The Road bygger på. Og igjen ser du over på det kommer mørke krefter inn i livet på en måte, sant? De greier å skildre det på en fortreffelig måte, og det er så kult som i filmen, det er nettopp det de greier å gjøre det uten bruk av musikk. Altså, de manipulerer ikke følelsene dine, det er bilder som ruller, det er dialog som går liksom, sant? Mens det som du vanligvis kan bruke liksom, ja, musikk da, det er ikke til stede værende i filmen. Så jeg synes No Country for Old Men, det er et mesterverk. Han kommer nok til å ligge høyt oppe på slutten, tenker jeg. 2-0 og enkelt, Alex. Altså, det, No Country for Old Men, det er liksom min generasjons apokalypse nå, føler jeg. Det er et sånn, det er en sånn film som du kan se for det han er, men også en film med en sånn helt vanvittig dybde, så du kan bare grave deg ned. Det er Serious Man også, men Serious Man, den blir for smart for meg, føler jeg. Jeg er bare sånn, det er sånn, jeg skulle gjerne likt den, og jeg tror kanskje at en eller annen gang så kan det være at den bare, du får en sånn åpenbaring, så skjønner du den filmen, men det er veldig vanskelig mot No Country for Old Men, altså. Det, ja. Ja, da tar vi og setter en sånn svineskyter i pannen på Serious Man. Kamp 8, Intolerable Cruelty mot Fargo. Da ser jeg alle klør etter seg noe. Kan du begynne, Stein? Fargo synes jeg er overrørt. Ja? Jeg har alltid synes det. Jeg synes det er en film av Coen-brødre med mye kule ting, men jeg tror han har vært overrørt i Norge best også veldig mye på grunn av at jeg tenker det er noe av det letteste de laget. Jeg tenker det er noe av det som er det passer til et linne, det forteller, han er obvious funny, det er, du trenger å få referanserammer. Han skildrer en slags nordisk mentalitet i forhold til verden, og så er det selvfølgelig bra ting med han, for Guds skyld. Men jeg synes det er en overdørt film i deres katalog. Nå svimer jeg av her snart. Ja, svimer av. Ja. Jeg stemmer ut den, jeg.
Du stemmer ut, jeg tipper han stemmer ut Fargo, Einar. Dette er jo on the naughty listen til julenissen. Ja, altså, Intolerable Cruelty. Det, han har faktisk helt rett navn i forhold til filmlister. Ja. For det, han er Intolerable. Det er George Clooney i denne her. Av de Coen-filmer han har vært med, så er det der en der han virkelig har skint igjennom. Dette her var det helt andre siden, altså. Jeg elsker Fargo. Synes det er kjempemessig filmopplevelse. Når jeg så den første gang, så fikk jeg et nytt blikk på hva som er mulig å gjøre i film. Og blanda en såpass mørke komikk på den typen, det hadde ikke jeg sett før. Så det var en sånn revelation for my part. Fargo, enkel greit. 1-1. Og nå havner hele driten på skuldrene din, Alex. Har du rykk til dette? Ja, jeg har det. Jeg synes faktisk ikke det er så vanskelig. Jeg synes ikke Fargo er vurdert. Jeg tror kanskje at det er Fargo, at det kanskje... Noen tar han litt for gitt. Kanskje det. Fargo var jo liksom den der filmen som de satt i sånn helt på kartet og gjorde at Coen-brødrene ble et sånn household name nå. Og litt sånn som jeg var inne på med No Country, så er det en film som du kan se for bare det han er, men det er også en film som jeg mener har en fantastisk dybde. Og jeg oppdagte en liten fun fact med denne her filmen her, som var en slags revelation for meg da. Den sangen som Carter bor vel, den der North Dakota themesangen, det er faktisk basert på en norsk sang som heter Den bortkomne sauen. Ja. Og for de som ikke har vært på søndagsskolen i det siste, så er jo det et sånn bilde da, fra Bibelen på liksom sånn en fortapte sjel da. Og jeg synes at, da tenkte jeg sånn, Fargo, det, hva er det? Det er fortapte sjeler i en sånn snødekte skjærsild på jakt etter penger som er roten til all ondskap. Så jeg ble mer og mer glad i den filmen egentlig, så Fargo. Fargo. 2-1. Han kom seg, sleit seg videre. Kvartfinale 1. The Big Lebowski mot Blood Simple. Her er det to filmer jeg har hatt mye skreit av her i dag. Er det noen som har lyst til å begynne på smertelig avgjørelse? Altså? Ja, jeg kan hive meg ut. Jeg synes ikke det er så smertelig. Nei, ok. Altså, den kjemien mellom John Goodman og Jeff Bridges. Begge to gjør jo, etter min mening, de beste rollene i sin karriere. Okay. Og de har så vanvittige sånn forskjellige verdigrunnlag som gjør at de er konstant i tottene på hverandre. Denne filmen her, jeg synes at det er liksom noen av de råeste karakterene jeg har sett noen gang. Den har helt fantastiske dialog. Det er en av de mest sitatverdige filmene jeg noen gang har sett. Og dialogen er skrevet på en sånn måte hvor det er liksom sånn hver minste er skrevet inn i manus. Folk avbryter hverandre hele tiden, sånn at det føles vanvittig naturligt og punchy. Og så den slår Blood Simple for min del, altså. 1-0 til Lebowskien selv, og du elsker jo Blood Simple, hørte jeg. Jeg gjør det. Elsker. Jeg gjør det, men på mange måter så tenker jeg sånn, det blir nesten som du ser en eller annen sånn. Første gang du ser noe av en stor kunst, så heter det en kisse. Og så tenker jeg Big Lebowski er en oppsett maleri. Altså at den Blood Simple for meg er på en måte det første jeg så av dem. Og det satte sporet med på den, men Big Lebowski er en mye bedre film. Og jeg elsker jo også de tingene som de holder på med popreferanser. Altså nihilistene har jo band, så de spiller som de spiller over på Kraftwerk. Da. Men Kraftwerk som første LP er et Autobahn, så bandet er helt i Autobahn. Og de har samme kobbere som en av Kraftwerk-LP'ene. Så det er jo sånne småtingene som er morsomme som ligger der. Og jeg er jo helt enig med det som Ali sier, og det er de beste rollene jeg har sett de skuespillene der i. Jeg synes den filmen der er så annerledes enn så veldig mye annet, fordi at du tror det er mange parallelle historier som går der, og så er det noe med at jeg synes jo de lykkes veldig skikkelig i den filmen der, med litt av det som de har tatt etter, med sånn forfremlung-effekt, hvor du kommer inn og så forteller hva som skjer. Og det lykkes virkelig, det er gjennomgripende bra i den filmen. Jeg synes Lebowski tar Blood Simple, de får kalle Blood Simple en barndomskjære, så dette er den jeg er glad i nå. Ja. Han forlater barndomskjærestene sine, og The Dude surfer videre, Einar. Er det helt ok, da? Yeah. Ja, det er flott, det. Kvartfinale 2. Racing Arizona mot Inside Llewyn Davis. Einar, du ble jo ubetydelig nettopp. Snakker du litt til å begynne? Inside Llewyn Davis. Han skal ha en ting. Av alle de filmer på liste her, så er det den som har best pornotittel. Men utenom det, så...
Nei, jeg har nevnt det før med Raising Arizona eller Inside Llewyn Davis. Begge sånn, for sånn. Ja, jo, kanskje. Men altså, det er tilbake til Nicolas Cage da. Jeg prøver å gi han kredd så mye som jeg kan. Stakkaren har jo, jeg tviler vel på at han kommer til å grave seg ut av noen ting nå i fremover, det som kommer. Det som har kommet de siste 5 årene er jo bare helt innsides. Så jeg likte veldig godt Raising Arizona. Det er en kjempemorsom film, så jeg stemmer på den. Raising Arizona i ledelsen, sier du, Stein. Er det greit, eller? Ja, jeg synes det er greit. Ja. Men det er vanskelig, for det er liksom ikke de filmene som setter opp mot hverandre, da. Men altså, det er ting i Raising Arizona, altså. Råd til unge arbeidssøkende. Hvorfor skal du jobbe? Du er jo ung. Altså, noen av de replikkene som går gjennom i filmene, liksom, ikke sant? Altså, det er så mye bra snappy one-linere, det er så mye bra, det er mye bra musikk, det er noen fantastiske jaktscener. Nei, jeg går for den, selv om jeg vet jeg kommer til å få tyn for andre siden av meg, men så det faller vel. Du går for den, og han ved siden av deg. Ja, jeg er ikke enig, men det er jo for sent nå da. Jeg synes jo at det er en lett vekter mot en tung vekter, men sånn er det. Ja, du vet hvem som slår Goliath. Racing Arizona, videre. Kvartfinale 3. Oh, brother, where art thou? Mot Burn After Reading. Kan Brad Pitt jogge seg og pese seg videre her, kjære Stein? Nei, det kan han ikke. Han kan løpe så mye han vil, og, men I can't run, but I can't hide, ikke det heter. Men altså, han, det holder ikke opp mot Oh, brother, where art thou? Jeg synes, som jeg sa, det er det beste han har gjort, og jeg elsker denne filmen der for så vidt. Jeg elsker det litt for mye nå. Men Oh, brother, where art thou? Det er et mesterverk, synes jeg, så... Ja. Nummer 1. Oh, brother, i ledelsen. Der kan jeg hive meg inn. Alex! Jeg er ikke enig i det. Mange ting med... Jeg også elsker Oh, brother, og den tok meg virkelig med storm. Men jeg har bare fått en sånn greie med Burn After Reading. Jeg ler mye mer når jeg ser Burn After Reading. Og det i seg selv synes jeg er verdt utrolig mye. Helt fra første scenen, når han der med... John Malkovich sitter der, og han skal bli bumpet ned, liksom. Så er det en fyr som bare ser på og sånn. You have a drinking problem. Sånn, you're a Mormon, Peck. Compared to you, everyone has a drinking problem. Nei, det, og John Malkovich blir bare mer og mer frustrert og forbannet på alle disse idiotene i filmen. Burn After Reading. Burn After Reading. Det er 1-1, og latter er viktig for Alexander. Yes, I'm with you, fellas. Nei, jeg har en veldig enkel måte å si hva filmen som best er. Det er... I'm in Captain Sorrow. Og det er da Oh, brother, brother, thou. Ferdig. Okay. Stakker Brad Pitt. Siste kvartfinale. No Country for Old Men mot Fargo. Er det mulig? Ja. Clash of Titans, vil noen si. Hva sier du, Stein? Jeg sier jo ikke det. Nei. Clash of the Punies. Nei, Oh, Brother, where art thou, synes jeg er en magisk film. Det er en... No Country. Nei, No Country for Old Men, jeg beklager. Du er ikke den første. Nei. Det synes jeg er en... Det er en apokalyptisk visjon av en undergang. Sånn, er det djevel som kommer, eller hva er det for noe? Er det frelsene? Det landskapet beveger seg, den måten ting skjer på, jeg synes det er en... Den var fjetrende, rett og slett. Det gikk ut av den kinosalen, i så fall ser man bare svett wow. Fargo var en litt veldig streng med i sted, fordi at det er litt mer at jeg er så lei at han får så mye kredd som han får, egentlig. For det er en bra film, det er det. Men han når ikke til knehasen engang, synes jeg, på No Country for Old Men. Han når ikke til knehasen engang, sies det. Nei, det gjør han uten noen som helst tvil. Langt oppe i isøde, langt nord i USA, der de tilnærmer lik oss. Ja... Og de er... ja! Ja, Fred. Det er fantastisk rollebesetning som jeg har fått. Alle som spiller veldig bra. De spiller seg for krøpla menneskene, som da er torturerte sjeler en hver og en. Og da begår jo noen grusomme handlinger, så det tidligvis ofte skjer i Coen-filmer av en eller annen grunn. Ja, kanskje fetisj for grusomme handlinger, vet ikke jeg. Det gjør det også, ikke noe Country for Old Men, men... Fargo, den traff alle notene hos meg, så det ble Fargo. Josh Brolin, Tommy Lee Jones, og han med den sveisen. Ja. Hva sier han? Han fikk en rett på trynet, Reina. Ja,
Altså, jeg sa jo det innledningsvis at jeg er jo litt mer glad i Fargo enn det Steine. Men jeg sa også det at No Country for Old Men, det blir liksom min generasjons apokalypse nå da. Tommy Lee Jones, altså helt fra liksom denne første scenen, han begynner liksom å snakke der om liksom han forstår ikke på en måte verden lenger, altså han forstår ikke kriminaliteten i verden lenger, og så kommer du inn i en film der du ser så brutale kriminalitet at du forstår det ikke du heller. Så synd å se Fargo gå, men jeg stemmer frem No Country. Nå har vi frekk å se i showdown nok en gang. Selveste Fargo er kastet ut. Jeg er enig, for jeg er happy til en forandring. Videre om No Country! Yeah, baby! Semifinale 1, The Big Lebowski mot Racing Arizona. People. Ja. Nå er vi på The Dudeland her igjen, og jeg skal gi han den godeste duden kredd for troligvis en av verdens beste comeback ever in the history of all time. Når en da står og kjeller deg uten etter noter om hvor elendig i forfatning du er som menneske omtrent, og skal strame deg opp og ned i mente og bare forklare til deg at du ikke har vært noe som helst, det er det du sier til han da, yeah, well, that's your opinion. Det er magisk. Rein magi, Big Lebowski. Rein magien, The Big Lebowski, sier Einar. Er det noen som sier noe annet? Nei, jeg elsker The Big Lebowski. Ja, du elsker The Big Lebowski, og du også elsker The Big Lebowski. Det er Racing Arizona, det er out of here. Da er det semifinale 2, Oh Brother, Where Art Thou, mot No Country for Old Men. Josh Brolin, skal han få, Stein? Nå begynner det å bli vanskelig, synes jeg. For nå beveger vi oss på de forskjellige sidene av K-områdene, som jeg på en måte synes de er... Jeg satt og tenkte litt, hva kan de sammenlignes med? Jeg tenker skal se seg når han lager for eksempel den Natt på Manhattan. Så var det en bra film, men det var på en måte ikke noe mer enn en bra film, og det ligner ikke på å se seg. Det ble mer sånn sidekick på han. Begge de filmene her ligner på K-områdene, men det er vitt forskjellige lønner til de. Og jeg synes på mange måter at det er det mørke mot det lyse på en måte, altså hvor det går inn i en visjon uten håp og en visjon med håp på en eller annen måte, og jeg er nok såpass mørk til sinns at jeg vil si at No Country for Old Men er den som kommer ut av de to der, men det er litt utenfor dagstemning, tenker jeg. Jeg synes nok No Country for Old Men er en film som sitter lenger. Hva er den beste filmen, rett og slett? Ja, jeg synes det er en film som satt tyngre i meg, som sitter lenger i meg på en måte. Det gjør forskjellige ting når jeg ser den. Ja. Og igjen, det skyldes jo også, tenker jeg på en måte, at Cormac McCarthy, han som har skrevet boken av oss, er en av favorittfatterne mine, og han opererer med tematikk som jeg liker. No Country for Old Men går videre på den to der, men det er ikke sikkert at den andre hadde blitt slått opp hvis det hadde vært noen andre. No Country i ledelsen. Hei. Einar fikk ja, altså, allergianfall eller noe? Nei, jeg tror han var for blodfattig enn bergenseren her borte nå når det går sånn. Det er en snakk ut fra en sånn desperasjon og depresjon i en litt blanding. Ja. For det, han har jo valgt, han har faktisk valgt ikke håp mot håp. Han har valgt det onde side mot det godes. Dette her er, altså, Oh Brother, Where Art Thou, en veldig lys og fantastisk film. Møye, altså, hele soundtracken på hele filmen er fantastiske. Jeg vil tro soundtracken er bedre enn... Ja, det vant jo Grammy, årets album, i 2000. Ja, det er mega bra album, og selvfølgelig filmen i seg helhet, og det er Coen-brødrene, de er fantastiske store fortellere på alle måter. For meg, no question asked, Oh Brother, Where Art Thou. En og full spenning. Hva var din favorittsang i No Country for Old Men? Du, jeg lagde musikkvideo til A Man of Constant Sorrow, så går han og finner på YouTube en eller annen plass. Skal jeg si, ja. Gratis reklame her i skundt. Ja, ja. Det tar han betalt for etterpå. No Country for Old Men har litt håp, men du må grave veldig dypt, og du må inn i... Stein snakket litt om Cormac McCarthy, og... filmen slutter jo med, det er veldig tvetydig da, men Tommy Lee Jones sitter og snakker om en drøm hvor faren har gått foran han med en fakkel. Og hvis du da husker The Road, så er det en sånn tematikk som de tar opp hele tiden, at han faren sier til sønnen, vi må gå foran med fakkelen, og fakkelen er håpet. Så det er litt håp,
Men det jævlig mørkt, men jeg liker det mørke, og jeg elsker hele greia med den der coin-toss, og det der, en sånn løgn, liten ting som jeg la merke til sist gang jeg så den, var at Anton Chigurh, når, i denne scenen med han der på bensinstasjonen, eneste gangen han smiler, det når han fyren vinner. Det er altså, hvis du spiller du til mine regler, som en ekte psykopat, liksom, spiller du til mine regler, så er du min beste venn, liksom. Mm. Så, No Country. No Country er videre og klar for finale, og Einar for anfall. Finale, people! Hvordan er det? Er man nervøs? Nei, men jeg synes jo det er litt sånn velger man to kjære barn. Ja. En skal ut i kulden, og en skal inn i varmen. Det er helt korrekt. Mm. Men det verste skal skje at en får sølvmedalje. The Big Lebowski og The Dude mot Josh Brolin og de i No Country for Old Men. Hvem har lyst til å begynne? Jeg har begynnet. Vi kan jo ikke la denne her blekheten og Javier Bardems demoniske figur få lov til å regjere rundt studio. Det går grenser, altså. Vi trenger kulhet, og vi trenger The Dude. Vi skal være et håp for verden i vår studio, så jeg bare setter alle mine penger på The Dude. Big Lebowski, så bare ser jeg bort, så håper jeg hva kan skje her. Ja. Er det noen som har lyst til å ta den der han er og skyter i pannen på The Dude her? Nei, det går jo ikke an, altså, herregud, The Dude abides, altså, han har jo, altså, The Dude har jo det mest flotte budskapet i hele verden, altså, det er, fuck it man, take it easy, og det er virkelig noe du kan ta med deg resten av livet, altså, hva er det Stranger sier at det, well, they sure puts me to rest, knowing the dudes out there, taking it easy for all the sinners, Nei. Jeg trodde det var live well and prosper som var det beste, men sånn er det. Ja. Da er det jo faktisk sånn, Stein, at du har jo ikke betydning på noen plan her. Jeg har ingen betydning på noen plan, men jeg vet ikke hva jeg er enig. Du er enig? Jeg er enig. Is this your homework? Altså, det er en fantastisk greie, men igjen så er det sånn, det er sånn, det er stygt å sammenligne det egentlig, for det at de er så totalt forskjellige filmer. Ja. Men skulle jeg hatt en film som skulle fulgt meg, eller i hvert fall en person, så vil jeg si det sånn, jeg hadde foretrukket det, dude. Det kunne blitt en kort greie utenom. Da er saken veldig enkelt. Vi har gjort det som vi skal gjøre her. De har gjort jobben sin. Vi har kåret den beste Coen-filmen noen gang, og det er The Big Lebowski. Yeah, baby! Er det noen som likte det vi gjorde, eller hater det, så vil vi ha kommentarer. Vi vil ha tomler opp. Og abonner, og få en venn til å abonner, og gi oss beskjed om det. Det er bra. Da sier vi takk for i dag, people. Takk for i dag. Skunt!